It's a bad word. Really? Yes. Like really bad? Selv om det har vært en meget røff sesong for den australske Formel 1-sjåføren Daniel Ricciardo, det liten tvil om at han bedre bak rattet enn han I italiensk. Under et intervju med italiensk TV etter Grand Prix-løpet I Frankrike, står Ricciardos lagkamerat Lando Norris bak han og driver dank. Når Ricciardo skjønner det, sier han det her. Yeah, Lando. Un stronzo, no? No, non si dice, dai. No? Non posso? No, beh, dai. Ti mettono un beep. Sì, stronzo, va bene. No, non è carino. No? Stronzo. Non è carino. Stronzo? No. No? Is it not a good word? No, no, really? No, no, no. Ok, scusa. No, no. It's a bad word. Really? Yes. Like really bad? Stronzo. Drittsekk.